I dag drosjesjåfør Rune på foreldremøte med sønnen Tom Kenneth. Hei, det var Kasper. Ja, det var Runa med E. Runa. Hei, Rune. Kasper, var det du heter? Kasper, ja. Det har ikke du fortalt at læreren din heter Kasper, Jesper og Jonathan. Fina! Ja. Nå var det jo ikke meg og mitt navn vi skulle diskutere, det var heller Tom Kenneth sin skolegang. Og, du, en liten ting, er det lov å ta seg en blås her inne? Du, dessverre, det her er det samme reglene som i resten av Norge. Det er offentlig bygg, så er røyking forbudt. Men du kan ta deg en blås ut for skolens område. Jeg har nå undervist Tom Kenneth i et halvt år. Og det er jo ikke tvil om at vi har en del utfordringer. Ja, utfordringer, sier han Tom Kenneth. Det er positivt. Jeg sier ikke ordet problem. Ikke sant? Utfordring, problem, det er jo to vidt forskjellige. Så det er bra, Tom Kenneth. Utfordring er bra. Problemet er... Ja, men det er ikke noe som vi setter veldig stor pris på her på skolen. Vi har prøvd å ivareta et godt skolemiljø. Og det andre tingen er dette med språkbruk, spesielt i timer. Dette med respekt for andre. Han banner veldig mye. Han banner ikke. Tom Kenneth banner. Nei, det er ikke du. Det har jeg sagt til den lille satan at du banner ikke. Og det er klart, det er ingen hjemme som banner. Mamma banner ikke, pappa banner ikke. Vi går ikke rundt og banner. Det er jo ikke sånn det fungerer i det daglige. Ja. Det andre som jeg synes er viktig å få diskutert i dag, det er dette med de faglige utfordringene som tenner. Fagligt? Ja, da tenker jeg på dette med språkfag, som lingvistiske ting, som spesielt i norsk og engelsk, som Tom Kenneth ligger an til å stryke i. Ja, og her er det viktig at du hører etter han. Det er en mann med kompetanse. Det har ikke du, så nå lytter du skal pappa ut og røyke ditt. Han kan da, du har noe å lære av han. Ok? Ja, Har dere funnet ut av de der utfordringene? Ikke alle, og det hadde jo vært prisverdig hvis du var til stede når vi diskuterer disse store utfordringene som Tom Kenneth har med sin skolegang. For dette er viktig for Tom Kenneth å ta tag i. Jeg kommer til å sende en mail igjen, hvor vi har satt opp punktvis de tingene. Ja, hør nå! Hør på alt han sier! For hvis ikke du lærer av han nå, Tom Kenneth, så kommer det til å stå det samme på deg som det står på meg. Nemlig D-R-O-S-J-A drosja. Fokus! Husker han læreren jeg hatt da? Han kom til meg, så sier han Runa. Det er ikke for sent for å ta seg i nakken. Nei, sier jeg. Da venter jeg litt til. Fina!